Den store jubileumsutstillingen i Seljord i Telemark blitt åpnet. Det var om lag 400 dyr til mønstring. Dyret var meget pene, og spesielt la man merke til en stor okseavdeling på vel 80 dyr. Det ble også omsatt en rekke dyr. For voksne kuer ble det betalt fra 500 til 900 kroner, og det var oppkjøpere fra så å si hele Østlandet. Hamar Jern- og Mekaniske Verksted av 1938. Bedriften har bestått i 40 år, ligger like ved jernbanen og har hittil omtrent utelukkende fabrikkert lokomotiver. Nå er den utvidet også til andre felter, fra generatorer til landbruksmaskiner og ovner. Montering av en potettørkemaskin. Valsene settes på. Her er en annen maskin som får valsene påsatt. Av disse potettørkemaskiner er det hittil bare laget 4. Det er nummer 3 og 4 som er under arbeidet. De både tørrer og knuser potetene, og til slutt har man det ferdige potetsmel. Montering av generatorer for traktorer. Filteret påsettes. Sveising av en generator. Generatoren ferdigmontert. Reparasjon av et lokomotiv. Lokomotivet hører til en rekke av 40 som omkring 1920 ble bygget her. Formannen som har vært med på montering av samtlige maskiner. Arbeidstjenesten har vært med på innhøstningsarbeidet over hele Østlandet og gjort sin plikt overalt. Her ser vi innhøstningsarbeidet i de brede Totenbygder. Vannsyk åker rettes. På sin reise i Nord-Norge besøkte minister dr. Lunde med følge også Vardø. Da ministeren kom med ferja fra fastlandet ut til den flaggsmykkede byen, var det møtt fram en rekke autoriteter for å ønske velkommen.
Om ettermiddagen var det omvisning i det gamle maleriske festning Vardøhus, som vi kan takke for at det er nordmenn som bygger og bor der oppe i dag. De gamle kanonene og festningsvollene som i fjerne tider kunne være et effektivt forsvar mot overgrep fra øst, er i dag et malerisk historisk minne om at nordmennene her oppe alltid har vært klar over faren fra øst, og at fedrelandskjærligheten også tidligere har fått nordmenn til å gå inn for å forsvare sin jord mot asiatisk overfall og barbari. Fra Vardø dro ferden videre, blant annet til Hammerfest. Her beså man meridianstøtten. Minister Lunde hilste på arbeiderne i en fiskefiletfabrikk og takket dem i en tale for den innsats de gjør for land og folk, og redegjorde for det nye styrets program. Kampen i dag gjelder arbeidets frigjørelse fra kapitalen, et nytt og bedre Europa. Det ble også holdt en vellykket kameratskapsaften, hvor minister Lunde blant annet sa: Det er blitt gjort mye urett mot Nord-Norge. Det største og vakreste det nye styret kan gjøre, er å gi Nord-Norge de rettigheter landsdelen har krav på. Cirka 1000 småbarn i alderen 2 til 3 år ventes til Oslo kommunes folketannklinikker i høst. Mange foreldre spør om det kan være nødvendig å gå til tannlegen med så små barn. Det kan være barn på 2,5 år som har fylt 50-60 tannflater. På de 20 melketennene som 2-åringene har, regnes 100 flater. Et hull kan strekke seg over 3 flater, men det kan også være 2 huller på 1 flate. En 3-åring har for eksempel 4 rotbehandlinger og 54 fylte flater. Om de har 50 eller 0 hull, er betalingen 5 kroner, så dette er vel en institusjon som blir ytterst populær. Det er 4. året den er i virksomhet, og i løpet av året vil det i alt være innskrevet ca. 3500 barn. Det er ikke helt enkelt å si hvordan små barn kan få så mange huller. Ikke bestandig later det til å være matens skyld. Det blir nå foretatt nøyaktige undersøkelser, så kanskje årsaksforholdet med tiden kan bli klarlagt. Den tyske bokutstillingen i Oslo ble åpnet under høytidelige former. Blant de tilstedeværende med åpningen kan nevnes reiskommissær Terboven, Nasjonal Samlings fører Vidkun Quisling, general Soda og en rekke av de norske ministre. Statssekretær Dr. Gutterer og minister Dr. Lunde talte. Dr. Gutterer sa: I den historiske time, da norske frivillige drar til kamp mot bolsjevismen sammen med tyske og finske kamerater, er denne tyske bokutstilling, som tjener freden og det kulturelle arbeidet, sikret en særlig virkning. Bokutstillingen omfatter, med de nyeste verker om økonomi, håndverk, teknikk og medisin, de oppfinnelser og det forskningsarbeidet som på den mest umiddelbare måte virker for hele folkets velferd. Ungdommens kampdag hadde i Oslo samlet flere hundre av ungdom i alle aldre som deltok i de forskjellige arrangementer. Om morgenen hadde NS-ungdommen gudstjeneste i vår Frelsers kirke. Derfra marsjerte de ned til Nationaltheatret, hvor det ble lagt kranser på Ibsens og Bjørnsons statuer.
Om ettermiddagen holdtes et stort møte i Klingeberg kino, som var fylt av ungdom fra gulv til tak. Norges ungdomsfører, minister Aksel Stang, talte og sa blant annet: Vi i Nasjonal Samling har forsøkt å vekke våre landsmenn til forståelse av faren som truet oss fra øst. Ut fra denne erkjennelse er det at NS kaller til kamp mot bolsjevismen. Deretter var det underholdning med blant annet folkedans.